Velkommen til denne presentasjonen om bruk av medieelementer i PowerPoint. I denne presentasjonen skal vi snakke om hvordan du kan bruke tekstbokser, figurer og snakkebobler, bilde, lyd og video i PowerPoint. Med utgangspunkt i et blankt PowerPoint-bilde skal jeg vise hvordan man kan sette inn tekstbokser, figurer og snakkebobler. Vi går til hjemmenyen. Og der finner vi under tegning muligheten for å velge ulike figurer. Grunnfiguren tekstboks er den jeg velger, og jeg setter tekstboksen ut ved å trekke musen på der jeg ønsker å ha den. Og så skriver jeg en tekst, og dermed så har jeg fått en tekstboks. Denne kan jeg ta tak i med å ta tak i kanten og flytte på. Kan også vri på og vende på den. Hvis jeg ønsker å gjøre denne tekstboksen litt finere, så tar jeg og trykker med høyre musetast på teksten. Og så velger jeg formater figur, og da får jeg opp en meny på høyre side hvor jeg kan gjøre noe med tekstboksen. Jeg kan for eksempel ha heldekkende fyll og velge en farge jeg vil fylle den med. Og jeg kan for eksempel ha en heltrukken linje og velge en farge for hvilken farge det skal være på kanten. På samme måte kan man sette inn en figur. Jeg kan velge her for eksempel en pil. Jeg trekker pilen ut på skjermen ved å holde musen nede og trekke. Og den kommer opp med sine standardfarver. Jeg kan endre den hvis jeg ønsker det. Og jeg kan skrive en tekst på den. Og jeg kan også ta tak i disse hjørnene og endre fasongen. På samme måte som for tekstboksen, så kan jeg ta tak i håndtaket og vri figuren. Likeledes kan vi få gjort det samme med snakkebobler. Du legger de ut på teksten ved å trekke de ut der du vil ha dem, og du kan gripe fatt i elementer av snakkeboblen for å gjøre om utseendet på den. Og du kan også skrive inn tekst. Videre skal jeg legge inn et bilde. Det jeg da trenger, det er å sette inn et bilde. Da velger jeg et bilde jeg har lov til å dele med andre. Og først så får jeg opp bildet i sin fulle størrelse. Og det er kanskje ikke så lett for deg å jobbe med det der, så det kan være fint å ta tak i det ene av hjørneknaggene og endre størrelsen på bildet. Ved å ta tak i hjørnet, så beholder du proporsjonen i bildet, og det kan være fint. Når jeg nå plasserer det bildet her, så ser dere at det ligger på toppen av det jeg gjør. Ofte ønsker man å si noe om disse figurene og bildene man har, og rekkefølgen. Så ved å ta høyre musetast på bildet, så får man opp en meny som sier noe om at man kan plassere de ulike elementene bakover eller framover i dokumentet. Nei, i presentasjonen. Da plasserer jeg den lengst bak. Da kommer altså blomstene bak figurene mine. Hvis jeg nå kunne tenke meg å sette inn et bilde til, så kan jeg for eksempel gjøre det ved å si sett inn igjen og velge bilde og ta en annet bilde. Dette bildet er slik at det er mye av det som er på bildet jeg ikke er interessert i å ha med, så da ønsker jeg å beskjære bildet. Jeg trykker da på beskjær i bildemenyen og minsker bildet til det jeg vil ha. Når jeg er fornøyd med det utseendet den har, så kan jeg bare trykke et eller annet sted utenfor. Nå ønsker jeg å gjøre noe mer med dette bildet. Derfor så tar jeg og markerer bildet igjen. Og det dere ser at da kommer en bildeverktøysmeny opp her, som jeg har lyst til å se litt nærmere på. Er det noe jeg kan gjøre med det bildet? Så jeg trykker på format, og da ser jeg det at jo da, jeg kan nemlig slette bakgrunnen på dette bildet, og det ønsker jeg å gjøre. Så jeg trykker da på slett bakgrunn, og da ser vi at den foreslår hva som skal være med på det bildet. Dette er jeg fornøyd med, så da trykker jeg bare et eller annet sted utenfor bildet, og da har jeg altså fått et bilde med transparent bakgrunn. Det kan være fint å ha noen ganger. De to neste tingene jeg skal vise dere er hvordan man setter inn en lydbit, og hvordan man setter inn en video.
Vi går igjen på Sett inn-menyen og velger Lyd. Jeg velger nå å spille inn lyden her og nå, og da sier vi, har vi denne lydinnspillingen, trykker på opptaksknappen, og så sier jeg, for eksempel, her presenterer vi mange fine blomster ifra en ørken. Ok. Da har vi denne lydikonen gående her, og hvis jeg ønsker å høre på hva denne lyden er, så kan man spille den av her. På samme måte kan vi sette inn en video. Pass alltid bare på at den videoen du bruker, har du faktisk rett til å bruke. Jeg velger da en video som jeg har på min PC. Sier sett inn. Og denne synes jeg ble litt stor i dette bildet, så jeg lager den bare litt mindre, som et virkelighetsbilde, og plasserer den her. Og på samme måte så kan man altså spille av denne videoen ved å trykke på spille-knappen. Og det var det jeg hadde tenkt å ta opp i denne presentasjonen.